Men Claudia, du har i likhet med Dwight Yoakam reist til Los Angeles for å se om det er mulig å gjøre lykken i Amerika. Kan du fortelle sånn, litt om ditt møte med amerikansk musikkindustri? Det er ganske annerledes til den norske industrien, for her borte er det ikke musikkindustri i den forstand. Vi liker å spille musikk, og man gir ut plater her, men i Amerika er det veldig basert på, det er veldig forretningsorientert. Da. Du må ha en manager, og du må ha advokater som driver og dealer med plateselskapene og sånt. Da. Har du gått mange trapper og kjørt med mange heiser? Ja, jeg har gått i mange trapper og sånn, og vi har jo blitt kjent med en del folk da, men jeg tror ikke at jeg har lyst til å forhandle med mine egne ting da. Man er nødt til å ha en manager eller en advokat til å gjøre det. Har du i det hele tatt sluppet inn til noen sånne plateselskapsdirektører? Jeg mener, de forværelsedamene der skal være nok så stramme med knute i nakken. Ja, de er ganske strenge. Kanskje her i Norge er det liksom veldig greit å komme inn til folk med en gang, sånn at du kommer rett inn til platedirektørene. I staten er det sånn at du må enten kjenne noen veldig godt, eller så kommer du ikke inn, altså, hvis ikke du har en manager eller en advokat som de kjenner da. For det er ikke alle managerer som kommer til heller. Så det er et ganske tøft marked. Det er det. Jeg har jo vært på audition for noen band, og jeg har jo på en måte fått en fot innenfor, men derfor å la det slippe ut plater da, sånn, det er ganske langt. I dette ormebolet her da, så har du tenkt å prøve å slå igjennom som soloartist. Er det som countryartist du satser i Amerika nå? Jeg vil ikke kalle egentlig ren country, det er heller amerikansk rootsmusikk. Og med det mener jeg noe mellom folk rock og country rock, pop. Tøft og litt trøkk altså. Ja, altså jeg synes det er vanskelig kanskje å nevne band som det kanskje ligner på, men det er kanskje noe mellom Tom Petty og John Cougar Mellencamp, den kvinnelige utgaven, litt mykere utgaven av det. Kan jeg få lov å være så personlig at jeg kan ønske deg lykke til? Jo, det trenger jeg. Men jeg må også få lov til å ønske deg lykke til oppe på scenen, fordi at du skal få lov å være med og synge den siste sangen her i kveld, og det viser som jeg tror ganske mange skulle kjenne fra før, nemlig Love Hurts. I Norge veldig godt kjent i Nazareth sin innspilling, og opprinnelig skrevet for The Everly Brothers, men her gjort av Claudia Scott og Steinar Albrigtsen. Men før vi lar dem slippe til og gjøre det helt klart hvor ondt kjærligheten kan gjøre, så sier vi altså takk for nå, og vi er tilbake neste onsdag til samme tid, og for all del i samme kanal.